Men jeg sender dere en Ellen Carlsen-kopp begge to. Dere får en Ellen Carlsen-kopp begge to. Mens du tenker videre, Jon Ludvig, hvem du vil premiere, så skal vi ta den som vi hadde ute på appen. Den som vi, hvor vi fikk den konkurransen fra Play Magnus. Og la oss først gå gjennom svarene. Hvilket år ble turneringen først spilt? Og det korrekte da skal være ikke det tidligste der, ikke det seneste, men regner man at han startet før krigen eller etter krigen? 38 eller 45? Det har jo vært i over 80 år, så da er det vel 38 da. Ja. Ja, det er 38, men det er litt ulike måter å regne på, fordi turneringen ble arrangert for første gang i 38, men de første årene var det vel hovedsakelig en nederlandsk turnering. Og så ble den store internasjonale turneringen som kom gjennombruddet etter krigen, men 38 må jo være riktig svar der. 38 er riktig. Hva serveres tradisjonelt under avslutningsseremonien i Tata Steel? Det er også Jon Ludvig som har vært der. Så. Du har vært der og spist dette her, Jon Ludvig. Jeg har spist ertesuppe, ja. Jeg mener at jeg også fikk det på åpningsseremonien. Ja, ertesuppe, men og det er også en sånn greie med at det er noe de med kunne hoste opp rett etter krigen. Ja, det var det man hadde etter krigen. Det var rasjoneringstider og greier, og når man liksom spadde opp igjen turneringen etter krigen. Nederland hadde jo vært okkupert, og det var rasjonering og varemangel og sånt, så det var der den der ertesuppetradisjonen oppstod. Så det riktige svaret der er ertesuppe. Ja. Hvem har rekorden på 7 seire i Tata Steel, Heidi? Det er Magnus Carlsen. Det er Magnus Carlsen. Jeg tror han gikk forbi Vichy Anand for et par år siden. Ja, jeg tror Vichy hadde 5. Ja, stemmer. Ja. Og så nå er Magnus langt fra. Men det er fire verdensmestere som alle har vunnet turneringen da. Max Øve var jo den store, har jo spilt en enorm rolle for den posisjonen sjakk har fått i Nederland. Han var jo da verdensmester 1935-37, bare en kort periode, men fikk enorm betydning for sjakken i Nederland, og vant jo også denne turneringen flere ganger i starten. Kasparov er jo kjent, så det er jo fire store skikkelser det der altså. Og så, for det fjerde der, der tror jeg vi skal få opp partiet slik det sto. Fordi hva er det beste trekket for hvit? Fortell nå først, Jon Ludvig, hvem er det som spiller her? Hvit og svart. Dette her er Garki Kasparov med hvite brikker mot Veselin Toparov. Og det er et veldig, veldig berømt parti hvor Kasparov i denne situasjonen brukte tårnet sitt til å slå ut den svarte bonden i midten. Og det endte faktisk opp med at den svarte kongen som nå står i hjørnet oppe til venstre, den ble sjakkmatt der nede på hvits side, på hvits første rad. Den kongen ble jaget rundt hele brettet. Og det var et fantastisk angrepsparti fra Kasparov. Ja, så det partiet her, det er gått inn i sjakkhistorien som et av de store partiene, ikke sant? Ja, ja. Så det korrekte svaret var, hva er hvits neste trekk? Tårn tar D4. Og i sjakknotasjonen, så i stedet for tar, så bruker vi X. Ja. Så da blir det tårn X D4. Dette er da fasit. Så der har dere fått, og premien her er altså et sjakkbrikk signert av Magnus Carlsen, og det er det Espen Jonsen som får, fordi Espen var en av de som svarte riktig på, altså det er en loddtrekning da, blant de som har svart riktig. Jeg vil jo tro, det er jo litt nivå på spørsmålene her, Heidi, altså du skal jo kunne litt for å svare riktig her. Absolutt, du skal kunne en del eller være veldig god til å søke på internett, så det er ikke så lett å finne svarene heller.